For tiende året på rad arrangerte dyrevernsorganisasjonen NOAH fakkeltog mot pelsdyrehold i kveld. I Oslo gikk over 1000 mennesker i demonstrasjonstog, og kravet at pelsdyrnæringen blir lagt ned her i landet. Organisasjonen håper at Høyre-Frp-regjeringen innfører et forbud raskt. Foreløpig har det vært veldig stille. Høyre har sagt at de ønsker at Norge skal være best i verden på dyrevelferd. Da må vi følge etter andre land og avvikle pelsnæringen. Fremskrittspartiet har også sagt at de opptatt av dyrevelferd. Og du kan si testen på at vi i det hele tatt klarer å få fremskritt innenfor dyrevelferd i Norge, om vi klarer å nedlegge pelsnæringen eller ikke.